Jeg har akkurat snappet opp en e-mail fra Dimitri. Vaktene skal ringe med båtsbjella når kysten er klar. Kysten er klar for hva da? Det er jeg usikker på. Ring med bjella og følg etter ham uten å bli sett, så kanskje vi finner ut hva han skjuler. Qu'est-ce que c'est? Qu'est-ce que c'est? Qu'est-ce que c'est? Oui. Qu'est-ce que c'est? Til nattklubben. Dette kan bli nytt.